Hva er det du vil? Sjansen til å bevise at jeg er den rette mannen for din datter. Om du ikke tester meg, så tester jeg meg selv. Som kjærligheten min for Penny er så sterk som armene mine. Ja! Se! Jeg vant! Vent, det betyr at jeg har mistet to. Men Patrick, ikke gå! Hei, jeg har et møte klokka 10 med sjefen. Ok. Og hvem er dette? Hva er det du gjør? Perfeksjonerer fleksibiliteten min. For vet du hva som skjer når man ikke er fleksibel i et forhold? Det knekker. Sir? Ja, han er min lærling. Han følger etter meg rolig og gjør aldri noe pinlig. Ok, han må signere seg inn også. Og sånn begynte læringtiden. Lærer fra mannen selv. Jeg tror jeg begynner å bli syk. Vent! Dette er den perfekte sjansen å beskytte deg i en sårbar situasjon. Starter oppdrag. Peanøttsmør. Sir, du kan være i fare. Jeg går inn først. Klart! Klart! Helt klart. Du er klar for å gå, sir. Operasjon Peanøttsmør er en suksess. Jeg repeterer. Kan du være så snill og slutte å si det? Sir, yes, sir! Vil du at jeg skal holde døren åpen for å forsikre meg om din sikkerhet? Nei! Faktisk, kanskje du kunne hente noe vann. Det er genene mine, er det ikke? Hva nå? Du er bekymret for at DNA-et mitt ikke er bra nok for barnebarnet dine. Hva snakker du om? Vel, du skjønner, Patrick. DNA er et molekyl som inneholder den genetiske koden til livet. Det programmerer alt i kroppen din. Om du er høy, liten eller kryper. Om du er en flaggemus, en rotte eller en katt. DNA er arvelig fra dine foreldre. Ok, jeg innrømmer det. Jeg er bekymret for din fars gener. Jeg hørte han endte opp på sykehus forrige uke fordi han ville vite hvordan lynnedslag smakte. Man kan ikke gjøre noe med DNA-et sitt. Kan ikke? Jeg tar den neste. Nei, jeg skulle si at jeg snur øynene mine andre veien og bleker hjernen min. Ok. Slutt da! Kutt ut med det der! Kom dere ut! Mornings. God morgen, sir. Så, for å begynne med begynnelsen. Jeg har en spennende utviklingsmulighet for selskapet ditt. Han later som om han er på TV, men det er faktisk et viktig businessmøte. Kanskje jeg bare skal komme til poenget. Jeg vil presentere for deg den... Han prøver å hjelpe, men han får deg til å se ut som en idiot. Jeg vil gjerne presentere for deg den nye... Det nye Elmore Seekers. Seekers. Beklager at jeg kastet på tiden din, sir. Du fikk meg til å se ut som en komplett fjott! Spiller du golf, herr Fitzgerald? Ja! Det er som om kofferten selv snakker! Vær så snill å ta med den lille lærlingen ditt i gressmatta i ettermiddag. Han underholder meg. Jeg har ikke ledd som dette siden min siste høring. Og om vi vinner, får vi kontrakten. Ja da, hvorfor ikke? 1 million kroners forretningsavgjørelse basert på et spill med golf.